For å løse fremtidens klimautfordringer er det viktig med ren og fornybar energi, og solenergi kan bli en viktig del av løsningen. Derfor har NT satt i gang et pilotprosjekt der vi sammen med 20 kunder tester ut lokal produksjon av solenergi. Jeg er med på pilotprosjektet til NT med solcelleanlegget, for at jeg synes rett og slett det er utrolig gøy å kunne være med å produsere fornybar energi fra eget hus. Jeg håper jo at vi klarer å få til en god produksjon, at vi viser å være effektivt det her, at vi klarer å forsyne huset med mest mulig strøm, og at vi kanskje på sikt også får ned energikostnadene. Verden har hatt solenergi lenge, men sammen med kundene skal vi nå teste ut lagring og lokal produksjon, slik at solenergi kan bli en del av energiproduksjonen også i Trøndelag. For meg personlig så er det veldig spennende å være med på et prosjekt som dette. Jeg vil være med og bidra til utviklingen av denne typen teknologi, at vi har det tilgjengelig for folk flest. At vi på en måte er med som forbrukere og påvirker hvilken retning det går. NTE sitt mål er at vi skal gi våre kunder et grønt forsprang. Solenergi er ett av våre bidrag til å gi det grønne skiftet innhold.